Hei alle sammen, og velkommen til en ny video. Først skal dere få litt informasjon. Ok, så datamaskinen som jeg spiller på, eller PC-en, eller hva og noe enn det der, hadde da altså krasjet. Alt jeg mistet, absolutt alt. Jeg har mistet savegame mitt. Alt de private savegame. Alt sammen. Alt er lost. Og jeg vet ikke hvordan jeg får tilbake. Så. Ja. Dette blir da sesong 2. One Genie Mikosa! Ja, ambisjon. Ja, jeg vet hva vi skal ha. La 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 la. Klappte man. Gabba. Ok. Vi skal være der i det, selvfølgelig. Ja. Da er det utsjående. Mellom. La la. La la. Milla la la. Ok. Ja, det er sikkert fint. Jeg kan ingenting imot det. Aha. Det er sikkert fint. Vi må fikse litt på det her. Det der, for eksempel, det der, det skal vekk. Bedre. Ja, alt unntatt skoene, du må ha noen fine, men du er tross alt en tyv. Ja, det går fint det. Ja. Eller finnes det andre ting? Nei, du. Ja. Så det er fint det. Ja, det er fint. Så fast. Badetøy. Ja, det er fint det. Da har vi det. Spiller vi med Lala.
Okej, så han ska ju flytta in då. Eller hade han tomta där? Allt i ett. Nej, tack. Vi blir här och så blir det här. Ja. Då är vi här. Veras bästa plats. Det är länge sedan jag spelat det här. Köp en restaurang. Jag har tillfälligtvis en packe då. Vi måste ju ha den i sammyschen då. Det var kjedelig. Nej. Det var skuffande. Det har jag hatt lyst til å være lenge. Det er...
Bambosa, Sipoma. Fazu? Buma, Samzomog. Bonji. Batanabi. Wadida Afrodola. Bumiji, Parsifay, Frobin. Wadida Afrodola. Wasabi, Yavoya, Crime. Sanzizi, Katini. Tuban, Ba. Tabona. Sorbin, Nerds. Oh, Yubala, Zeeg. Zubao. Glob, Abgor. Yao, Nim, Yapitel. Vivitari. Shirksa. Oh. What if we skal leave them? Bempi Guan. Skamma. Wasabus Denka. Shalbo Bempi Guan. Zombu Monet. Somnia. Slefinage Lamina. Vi må gjøre jobben vår. Du må være godt for det på jobben. Puddle! Hey. Oh, dag dag. Tiru. Ah, noopsa. Phoenix Shunat. Wiffle Steeb. Jessene Lanaga. Giribu Balsh. Gana Shuna. Tharb Fenib. Sipana Vim. Jeromus. Warum Bay. Florix and Noe. Tipikalu. Nidva, Nidva. Gava. Husao. Tonkupu. Urifel. Ubre. Bivos. Batanabi. Sensibi Kinnikus Swarspa. Luigi Parsifae. Fro. Bimbi Bao. Yanafe Watini. Orbitani, Uriana, Zapula, Veruda Kampoy, Zomba Cream, Tibonamu, Lamina, Yibs, Valmeep, Yib. Yibs. Dag dag. A flush. Crimbo Chube. Sneep? Tribna. Blaine. Fika. Wimbosi. Oh, Palina. The Celebar Link. Ladada. Snasha. You know what? Ribaza. Bifala Linop. Finili. Senzibi Jalurba Rinka Yakalo Shanisi Abimo Finba Yanifeb Yawada Zomaz? Jensiba? Warpa? Karoo? Yubins? Turfna? Zarzia? Shabee Bully! Finib Nitva? Yifatame! Skuma? Fluma? Fluma? Yeah, Nibs! Tuban Ba Nu? Doba Harfin. Tuga. Hagaboo. Yibs. Nabakuzip? Oh, Quink. Gelna Blash? Bool. Nabakuzip? Oh, Quink. Ooh, Schwabi Glarif Weasnog. Yipuna. Wasabus Denka. Shalbo Bempi Guants. Shiban Yabans. Olhab. Sanzizi Katuni. Benorf Nurx. Inja. Inja. Hispa. Gelna Blash. Bool. Hifatau Felinus. Gishal. Tribna Thenib. Awavine. Fibwani Dopsu.
Wibs. Balafoy Camus. Awavine. Runa.
Oi, jeg var skikkelig stille. Uff, uff. Wow, jeg var så skikkelig stille. Etterpå det så får du vel gå og legge deg da. Ja. Ja. No, don't. Finally, nå det du skal på jobb som man. Hvordan det blir leken da? Dere får skrive i kommentarene hva om dere vil at jeg skal bruke jukskoder for å få penger, eller om jeg skal la være det. Skriv i kommentarer om jeg skal bruke jukskoder for å få penger, eller om jeg skal la være. Å ja, dere hadde det i natt, ja. Derfor dere krangler sånn. Bra. Vask hendene dere. Alltid lurt å vaske hendene. Sokka, ja. Du tenker på sokka. I'm your main target, come help me. Love can start holding me. Vi kan kjøpe action. Thank you.
tror det är det. Wow. Och det flyger igen så är det liksom... Kanske så skönt. Asså. Nej, nej. Oh, the man. Benefe Shivu Zibora. Sure. Brom Dag. Abon. You're smoothly on. Realm Meek. Beric Chorgdan. Kelka Bambufu. Smurd. Zenith. Yes, sir. Shlita. Zara Tiva. Hörde vi finna en random boy på gata? Eller känner vi någon gutar? Motti med, känner vi. Okej, det är nog då. Madame Pruma. Ciao, Gallo. Gå, bad. Kom igen, bad nu. Bad. Bad. Jag vet vad vi är. Vi är ensam. Thank you.
Åh, herregud, nå er jeg stille igjen. Jeg er alt for stille. Det er ikke bra. Den der 8... 5... Den der ble best. Sånn, ja. Sånn, ja. Dette ble en veldig stille... Dette ble vel en litt lang episode, så jeg sier vi avslutter her. Takk for at du så på. Og så får du komme igjen. Du må huske å klikke like, subscribe, skrive kommentarfelt hva du synes om det. Ja. Ha det bra!